Sander Kartum så trilleren mot Egersund fra sidelinja. Det var nervøst det, men I dag slapp det deg løs. To mål. Ja. Ja, satt I dag. Fikk to på skudd der, så passet bra. Ja, og midtbanespillere og skåringer, det har ikke vært så mye til. Det bare du fra før som har satt den I serien. Ja, nå har jeg tre, tror jeg. Tre. Ja. Tre mål ble det på hele laget I dag, og en arbeidsseier, det man vel kunne si. Ja, det det. Hvis vi sliter litt I starten, første gangen, jobber oss inn, og så får vi en I sekken med en gang I første gangen. Men litt fra halvtime ut, så vi det beste laget. Men de har oss første kvarter I andre gangen. Bra Mosse-lag også, egentlig, da, vi møtte. Ja, jeg synes de var ganske bra med ball, og bra passningsspill og bra vekkspill og alt, egentlig. Da går vi inn før de to siste kampene av våren da, med 25 poeng. Det ser ut til å kunne bli en bra vårsesong totalt sett. Ja, veldig bra faktisk. Jeg møter jo Kvikt neste gang da, som ble tøff oppgjør. Så har vi jo Brynne borte som vi slet I fjor. Det ble jo slitt oss til 6 poeng der også. Men det vel å håpe at det ikke blir noen nedrykkstrid I hvert fall I år nå da? Ja, jeg håper jeg satser på det.